Velkommen til en ny direktesending her fra Visjon Norge. Og du vet sikkert at det er Albania som er i fokus akkurat nå, disse dagene. God kveld igjen. I kveld har jeg gleden om å kunne dele et kort, men kraftig oppmuntrings-Guds ord, men samtidig som vil være også til en utfordring for deg. Og denne hendelsen som jeg ønsker å referere til finner vi i Matteus evangeliet, kapittel 8, fra vers 1 til vers 4. Så gikk Jesus ned fra fjellet, og store folkemengder fylte han. Nå kom det en mann som var spedalsk. Han kastet seg ned for han og sa, «Herre, om du vil, kan du gjøre meg ren?» Jesus rakte ut hånden og rørte ved han og sa, «Jeg vil, bli ren!» Og straks ble mannen renset for spedalskheten. Men Jesus sa til han, «Si ikke dette til noen, men gå og vis deg for presten, og bær fram det offret som Moses har påbudt. Det skal være et vitnesbyrd for dem.» I denne hendelsen ser vi at en spedalsk mann kommer til Jesus. Han har et stort behov, men han lurer på om Jesus ønsker å helbrede han. Og det er jo veldig interessant egentlig at, å se at han egentlig hadde tro på at Jesus, han kunne helbrede han. Men det var en ting han tvilte på, og det var om Jesus ville gjøre det. Det er jo slik også ofte for oss og våre liv. Og vi pleier jo å si det sånn at for at mirakler skal skje, så må vi ha tro, og har vi ikke tro nok, da skjer det kanskje ikke noe mirakel. Og det er jo ingen tvil på at vi må ha tro for å se Guds mirakler i kraft i våre liv. Men her ser vi at denne mannen hadde tro på Jesus. Han trodde på at Jesus kunne helbrede han, fordi han sier jo tydelig til Jesus, om du vil, så kan du, og det tyder jo på at han vet, og han tror at Jesus kan, men det var, han tvilte på om han Jesus ville. Og det er jo slik, som jeg sa, vi kanskje ofte føler det i våre liv også. Vi vet at han kan mer enn det vi kan. Vi vet at han er allmektig, vi vet at han kan helbrede oss, han kan sette oss fri, han kan gi oss bønnesvar, og så videre. Men vi er ikke sikre mange ganger på ham om han vil. Og det er jo klart at vi må alltid oppsøke Guds vilje for våre liv. Det skal ikke være noen tvil om det. Men det er også viktig å vite at Guds vilje for våre liv er alltid god, og til vårt beste. Og spesielt når det gjelder helbredelser, og sunnhet, så er det alltid Guds vilje at vi skal være sunne og helbredet. Og det er sånn at ofte så tenker jeg hvor mange kristne som går og lider med, og sliter med mange ting i livet. Og kanskje har bedt veldig mye om at Herren skal helbrede dem, forløse dem, sette dem fri, og ingenting skjer. Og så blir man litt fortvilet, og mister motet, og begynner å lure på, virkelig, er det Gud du vil for meg? Kanskje du vil ikke at jeg skal ha det godt? Kanskje du mener jeg skal ha denne her sykdommen? Kanskje du mener jeg skal ha det slik som jeg har det? Og det er jo så interessant egentlig at denne mannen bruker dette ordet om du vil. Han vet at Jesus kan, og det vet vi også, men han lurer på om Jesus vil.
Og så kommer svaret. Og svaret har veldig mye å si, for Jesus, han begynner ikke å spørre han og analysere han om han virkelig fortjener egentlig helbredelsen, slik som vi ofte gjør. Men han sier med en gang, han strekker ut hånda, og så sier han, jeg vil bli helbredet, bli ren. Og det tyder på en innstilling som Herren har generelt for mennesker i det hele tatt. Det vil si Gud elsker sin skapelse. Han elsker sine skapninger, og han ønsker dem det beste. Vi er Guds barn, vi er skapt i hans bilde. Og det er jo sånn at Herren ønsker ikke at du og jeg skal lide egentlig, for hverken sykdom eller noe av det som er vondt kommer ifra Gud. Men det er på grunn av synd, det er på grunn av ulydighet, det er på grunn av at det er den onde som herjer og styrer dette livet og denne verden. Derfor så opplever vi mye vondt, og vi opplever mange sykdommer og mye lidelse. Men vi må ha tro. Og vi må ikke bare ha tro for at Jesus kan. Ja, det vet vi, han kan. Men vi må også ha tro på at han vil. Han vil at du skal ha det godt. Han vil at du skal være ved god helse. Han vil at du skal være velsignet. Han vil at du skal ha det du trenger. Og det er derfor det er så viktig at vi står opp i vår tro og tar imot det som Herren har for oss, og går med frimodighet framfor han og sier, Herre, jeg vet at du kan, men jeg også vet at du vil. For ditt ord forteller det tydelig til meg. Du vil, fordi du elsker meg, og du har gitt ditt liv for meg. Og det er jo det Paulus også skriver om. Hvordan kan vi tenke at han som ga sin sønn for oss, vil ikke gi oss alt det andre sammen med han? Men djevelen, han vil ikke at du skal vite dette. Han prøver å komme med sine løgn og overbevise deg om at kanskje det er Gud som ikke vil at du skal ha det bra. Men du må ikke tillate djevelen å fylle dine tanker og ditt hode med sine løgn. Men du må leve i trygghet om at Jesus, han døde for deg. Han døde for å gi deg og meg seier. Og han ønsker å gi deg helbredelse i kveld. Han ønsker å gi deg frelse. Han ønsker å sette deg fri. Og han ønsker å gi deg en ny tid og et nytt liv med han. Så stå opp i tro. Ta imot det som Herren har for deg. Søk Herren med hele ditt hjerte. Og han er nær deg. Og han vil røre ved ditt liv. Han vil røre ved ditt hjerte. Og han vil forvandle din situasjon og ditt liv. Så jeg bare ber om at Guds kraft skal virkelig komme over livet ditt akkurat nå der du er, slik at du opplever det som jeg snakker om her. For han vil at du skal ha det godt, han vil at du skal være velsignet. Så ta imot det i Jesu Kristi navn, og vær velsignet i Jesu Kristi navn. Ellers så sitter jeg her med den første gjesten. I tillegg til Unni og Kåli i kveld, så har vi også et ektepar som kommer inn som gjester senere i kveld, nemlig Theo og Selina Ilunga, som bor i Halden fra Kongo. Og det blir spennende å høre hva de har på hjertet. Men nå sitter jeg også med den første gjesten, Frank Søgaard. Velkommen hit til studio direkte. Takk skal du ha, Arne. Takk skal du ha. Jeg gleder meg til å ha deg sammen med her i studio i kveld, Frank. Og Østeuropa, det er jo ikke noe som er ukjent for deg i forhold til å jobbe imot. Nei, det er ikke det. Inntil for kort tid siden så var jeg ikke lenger enn baltiske stater. Men Ukraina har blitt lagt veldig på mitt hjerte. Mm. Albania er jo et veldig interessant forhold, fordi det gjenspeiler mye av den fattige situasjonen som du møter i Ukraina. Og det er jo egentlig underlig å tenke på Albania som er liksom tema i kveld for mange. Mm. At det er bare, holdt på å si, over vannet så er det i Italia og har det bra, men i Albania så er det stor fattigdom og elendighet. Mm. Så ære være dere for at dere har kjørt opp dette med Albania. Ja. Absolutt. Ja.
Tusen takk, Frank Søgaard. Du står nå som pastor i Møllergata 40, M40, Fri Evangelisk Forsamling, ja, i Oslo. Og der ligger dere sentralt til, Frank. Ja, du, vi er veldig heldige. Jeg vet ikke hvilken grad de som kjøpte dette huset i 1976 var fremadseende med hensyn til beliggenheten. Men det ligger jo midt i Smørøy. Jeg mener 5 minutter fra sentralen og 2-3 minutter bort i Jungstorvet. Det er veldig sentralt. Det er jo en internasjonal menighet dere har. Ja, man kan si det. Vi har vel en, i prosenter så er det vel en 30% nye nordmenn. Og mange av disse kommer og går. Det er vanskelig for en del av dem å slå seg til ro et sted, men vi har jo menigheter som leier av oss. Eksempelvis YBC, en etiopisk menighet som har leid av oss i 20 år nå. Stabilisert seg fint og driver en god virksomhet. Så har vi en ghanisk menighet som er også veldig interessant og driver godt. Og så er det menigheter som har leid av oss før og som har integrert seg i menigheten vår etter hvert. Ja, det er fint å se hvordan dere åpner opp for disse forskjellige menigheter av andre etniske grupper. Men det er jo også fint å se dere da, som er da en menighet av forskjellige, ja, både etniske nordmenn og andre, ja, forskjellige etniske grupper. Ja da, altså vi har jo eksempelvis kontordama vår, eller den som er kontoradministratør. Hun er jo fra Filippinene. Mm. Fantastisk menneske, og vi har en vaktmester for bygget som er fra Filippinene. Vi har en eldstebror fra Ghana. En annen fra Iran, han er perser. Så det er et blandet forhold og folkeslag som vi har, men vi opplever at de som har integrert seg og gått med i menigheten har forstått at de er i Norge, mm, men de beholder allikevel sin egenart fra de landene de kommer. Ja. Hva kjenner du på som er viktig nå i forhold til det å bygge menighet i Oslo? Når jeg tenker på Oslo sentrum, så vil jeg vel si at den menigheten som skal overleve i Oslo sentrum må innstille seg på å bli internasjonal. Det blir færre og færre etnisk norske i Oslo sentrum. Jeg så for en tid tilbake at det var 57% av de som bodde i Oslo sentrum var innvandrere. Og ca. 26% i hele Oslo. Slik at det er et veldig konsentrert forhold av nye nordmenn i Oslo sentrum. Og Møllergaten skole ligger jo tvers over gata for oss. Og når jeg sitter på kontoret mitt og titter ut vinduet da, når de begynner på skolen, så ser jeg jo det går en del mennesker forbi før av fremmede nasjoner, før du ser en norsk gutt eller jente. Så det er veldig underlig å forandre situasjonen i Oslo sentrum. Av disse så er det jo, som dere har da, sikkert, altså det er kristne som er kommet fra forskjellige kristne land, eller land hvor de er kristne da, men dere har vel en utfordring når det gjelder å nå muslimene? Hvordan jobber dere? Der må jeg nok erkjenne at vi har ikke de riktige ressursene. Vi har jo et team som er i hvert fall hver 14. dag, ofte hver uke, på gatene i Oslo og evangeliserer. Og rett som det er, så kommer de tilbake med en melding om at vi ba til Gud med en muslim. Vi hadde en samtale med en muslim. Vi hadde veldig interessante samtalepartnere når det kom noen grupper med muslimer. Så vi når jo til det, men vi savner mennesker som forstår hva en muslim må oppleve for å bli frelst. Mm. Altså, vi har ikke det klientell hos oss enda. Hvordan tilnærmer seg dem? Nemlig. Det er det som er vår utfordring. Ja. Frank, hovedmøte i M40 hos dere, når er det? Det er hver tirsdag klokka 12. Det er hovedmøte? Ja, bønnemøte. Ja, det var... Ja, men det var en god påminnelse. Det var en som spurte meg en gang, ja, hvor mange er det på hovedmøte til M4? Ja, så det kan være 4, 5, 6 stykker. Hva? Og så holder dere på med virksomhet enda? Ja. Og dagen, ja, det er tirsdagen. Tirsdagen har dere ikke søndagsmøter? Jo, så er det. Men det er ikke hovedmøte. Nei. Hovedmøte er bønnemøte. Ja.
Og det er klart det er flere på hovedmøte, eller på søndagsmøte, sier jeg, men hovedmøte er bønnemøte. Ja, det er motoren og hjertet. Yes, det er motoren. Ja, men det er bra påminnelse, Frank, men det er altså likevel gudstjeneste på søndagen som samler flest. Kan du si litt om den? Ja, altså, vi har jo, nå har jeg vært i MFør som pastor i 8 år, når vi kommer til august. Og vi startet jo med veldig få mennesker, og jeg så at her er vi nødt til å markere oss i byen. Så vi brukte jo veldig mye penger på å markere oss gjennom aviser, gjennom annonser, gjennom ulike andre forhold og arrangement. Og vi har hatt så mye folk på møte at de har stått ute i gata, ikke kommet inn. Og vi har hatt på, nå snakker vi om søndagene, og vi har hatt på møte en 30-40 stykker og ligger liksom mellom dette her. Har vi straks noe større arrangement, så er det mye folk som kommer. Vi har altså markert oss som en menighet i Oslo som folk søker til. Straks det er noe ekstra, og så har vi en god, sterk kjerne og et veldig godt, åpent forhold med kjernefolka våre. Vi søkte om kirkeskatten for 67 mennesker. Vi har jo mange mennesker som blant oss, eller en god del, eldre, frie venner og andre, som ikke ønsker å være registrert med sitt personnummer hos myndigheten for at de skal få inn pengene. Det er en sånn gammel tradisjon. Og vi levde jo på det da jeg var ny evangelist på 60-tallet, at som David, tell ikke folket, for da går det gærent. Mm. Du kjenner historien. Ja. Men Frank, jeg husker jeg var i Romania med hjelpesendinger rett etter revolusjonen i 1990 var det. Mm. Mars 1990, så kom jeg til Dej i Kløtsjnapoka og opplever det sterke bønnemøtet med mange hundre til stede midt i uka. Ja. Strålende. Så den som får smak på og får teften på bønnemøter, de vil vel egentlig ikke slippe dem? Nei, altså nå nærmer vi oss pinsen. Mm. Og når du legger merke til det som skjedde på pinsedagene, så opplever vi jo at hele byen Jerusalem var mettet av bønn. Mm. De forsto at skal vi få den hellige ånd stå opp, skal vi møte Herren i et spesielt sterkt forhold, så må vi be. Mm. Og hjemmene på gatene, på torvene overalt, så hele byen var bekledd av bønn. Mm. Og jeg tror skal landet vårt reddes ifra den sekulariseringen vi har nå i dag, så må bønnelivet, det må våkne hos den enkelte igjen. Ja. Frank, vi skal snakke også om leirarbeidet, det som skjer på Oven i Østfold. Mm. Det er jo et virkelig flott leirsted som de frie evangeliske forsamlingene har fått etter hvert i Østfold. Det er riktig. Vi startet jo leir i 1943 på et sted som heter Fullevik. Året etter så ble Oven kjøpt av en som heter Stefan Trøber. Og vi har hatt dette stedet siden. Det har vært ulike epoker hvor vi startet med det vi kalte tyskerbrakker. Så ble det på midten av 60-tallet bygd noe helt nytt og fint der, som brant ned, og nå fra 1989-10 så ble det da bygd helt nytt. Og det skal vi høre mer om, men først må vi til callsenteret. Bak denne døra, i et beskjedent uthus, bor en mann. Det er mannen til Dalina vi snakker om, og faren til de 7 barna de har sammen. 3 av dem er hjemme i dag. I 6 år har han valgt å bo alene i dette uthuset. Bare noen få meter fra inngangsdøren til hovedhuset, en dør som preges av et kors og en gardin. Pastor Koli Puka forteller at Dalina kom til møter i menigheten Håp for Skåder. Hun var stille og beskjeden, og man undret seg på hva hennes historie egentlig inneholdt. Det åpenbarte seg altså en dyster bakgrunn om en alkoholisert, voldelig mann og far. En far som til alt overmål voldtok sin egen datter, som nå er 22 år. Hver kveld eller natt kommer han hjem til rommet i uthuset. For så tidlig dagen etter å forsvinne ut igjen. Dalina og mannen har vært gift i 25 år, men de siste 6 har ikke vært mye til ekteskap.
Mannen har valgt å bo som et slags dyr der i uthuset. Han snakker gjerne litt med de to minste guttene på 6 og 8 år, ingen andre i sin egen familie. Dalina har jobbet hardt for å holde huset i orden og sørge for inntekter, blant annet fra en frodig hage. På toppen av alt har Dalina frivillig valgt å gi fra seg en av døtrene sine til italienske nonner. Datteren er lam og sterkt redusert. Nonnene, som også har hjulpet henne med huset de bor i, kom med et tilbud som ville gi datteren et bedre og mer verdig liv enn på landsbygda i Albania. Og slik ble det. Nå er hun i Italia. Dalina vet ikke når eller om hun får se henne igjen. Det er et hardt, traumatisk liv for Dalina og barna. Men de har søkt menigheten og det kristne fellesskapet. Og alle vet hva forbønn betyr. Imens forblir Dalinas mann og barnas far værende bak den lukkede døra i uthuset. Han har ingen penger til å søke rom et annet sted, og det å skille seg er ikke bare enkelt i et svært tradisjonsbundet Albania. Ja, det var altså innslag som skulle komme nå, og ikke musikk, men det går litt sånn, ikke akkurat i den rekkefølgen skal bestandig, men det var sterkt innslag, Frank, vi fikk se her. Det var veldig sterkt, og når man ser den fattigdommen, så blir man som punkt 1 veldig takknemlig for å leve i Norge, men som punkt 2, hvorfor går det ikke an å dele mer med de i en del av verden som har det så fattig? Så jeg vil jo si de som sitter og ser på det her nå, bør virkelig sprette opp lommeboka si skikkelig og så gjøre en innsats for en av de årsakene til at kanskje den enkelte som ser og hører på oss nå er født i Norge, er for å ta av sin velstand og hjelpe den delen av verden som er i problemer og i vanskeligheter. Og det som er veldig flott å registrere dette innslaget, det er at Dalina og barna har fått kontakt med menigheten, pinsemenigheten, hvor Kåli Poka er pastor, og Unni Thorsen jobber ut fra som misjonær. Så det tror vi skal bli redningen for Dalina. Ja, fint. Ja. Strålende. Og når vi tenker på så få kristne det er i det hele tatt i Albania, så er det altså her, det er en evangelisk menighet, en pinsemenighet i Skoder, i den nest største byen, som jobber virkelig i mørke, altså i åndelig sett. Ja, det er det som er så imponerende, at eksempelvis en pastor derfra som kommer hit, så ser han den forskjellen som han lever under her og der nede. Så det må jo være en veldig omveltning også for en slik pastor. Og når man da ser hvordan menigheten der nede løfter mennesket opp ifra fattigdom, ifra fortvilelse og vanskeligheter, og setter mennesket i en helt annen livsposisjon, det må jo være en seier for evangeliet. Ja, amen. Men Frank, vi er privilegiert som født og oppvokst her i Norge, ja. Og født på ny, du står i en tjeneste, det gjør vi begge to, men det er noe som ligger på hjertet ditt, og det er jo Oven som vi så vidt begynte på. Du må fortsette. Ja, det bildet som kom frem i stad fra Oven, det var jo et gammelt bilde fra 40-tallet. Og ikke langt herfra i Krokstadelva så har vi Bjarne Stålstrøm. Han var faktisk bibellærer på den første leiren vi hadde i 1944. Og siden da så er det blitt store, store forandringer. Blant annet så har vi jo nå etter brannen i 2008 bygd et helt nytt sted. Og der møtes det barn og ungdom i alle aldre. Det er bygd av sibirsk ek faktisk i treverket der. Og vi opplever da dette som et stort sentrum for de frie venner på Østland og for øvrig ellers også. Nå i sommer så blir det jo både minileier, juniorleier, ungdomsleier, pluss 60-leier. Det blir gospelfestival, det blir sommerstevne,
Det blir masse arrangementer på dette stedet. Og, er det en hjemmeside her? Ja, det er en hjemmeside. Jeg tror det er oven.no. Oven.no, veldig ja. Enkelt. Ja. Men, men pinsen, det skal skje noe der da også? Ja, ja, men vet du, da skal vi ha stor ja. Pinsemøte. Ja. Ja, og da kommer jo Terje Berg skal tale. Jeg skal tale der, og sønnen min Runar Søgaard skal tale. Og ja, der har vi annonsen, og så skal Viggo Willemsen skal tale der. Vi starter lørdag kvelden med stort sangmøte, og så er det 3 møter på søndagen. Mm. Så det skal bli veldig interessant å være og høre på mine medbrødre forkynne også. Ja. Det er 5 av de friforsamlingene i på Østlandet som har gått sammen om dette arrangementet. Det er Klippen Saltnes, så er det Misjonshuset i Sarpsborg, så er det Betel på Ski, og så er det Kristi menighet i Halden, og så M4 i Oslo. Så vi gleder oss alle sammen til denne store samlingen. Ja. Ja. Amen. Men Frank, et slikt sted betyr jo veldig mye for barn og unge. Du nevnte at det skulle være leire der. Ja. Selv så ble jeg frelst på en juniorleir. Ja. På, ja. Var det på Hauga, eller? Nei da, det var på Gaustad leirstedet, ja, husker du da? Altså på dette stedet, Oven, som var vist, der ble jeg frelst i 1957. Ja. Og jeg har mine 2 eldste barn ble jo frelst der. Og vi har opplevet dette som et veldig rikt, interessant sted. Jeg var der hver sommer fra 57 til 82. Og først som junior, jeg ble til og med sendt hjem fra en leire der, for jeg var litt umulig. Og fikk jo komme året etter da. Og der har jeg vært evangelist og leirprest og bibellærer og leirsjef og alt mulig. Og det, barna mine sa alltid det, vi behøver ikke å dra på ferie, vi har Oven, vi sa dem. Ja, så flott da. Ja. For det er mange barn og unge som har opplevd den fødselen på leir. Ja, jeg tenker på Oven, det er jo så mange fine leiresteder rundt i landet, men jeg tenker på Ovenleiren. Eller det som skjer der ute, det er jo hundrevis av ungdommer som har blitt frelst der. På en leir for et par år siden var det over 50 stykker som ga til kjenne at de har blitt frelst. Mm. Og det betyr veldig mye når de kommer hjem, for mange eller flere av disse er jo også fra ufrelste hjem. Mm. Så det er veldig interessant å oppleve da at de kommer hjem med en ny livssituasjon. Ja. Og bringer evangeliet til sine egne hjem. Ja, ja. Så bra. Du mor, bestemor, bestefar, som sitter og ser på sendinga i kveld, og som ber for etterslekten, for barnebarna dine, deres. Jeg tenkte på det her, Frank, at de nå sørger for at barnebarna og oldebarna kommer på leir. Ja. Og så sørger for dem rett og slett økonomisk, om ikke foreldrene har mulighet. Så sørger dere for at de kommer på leir, for det er jo så viktig. Det er veldig viktig, ja. Og jeg har jo møtt flere besteforeldre som har fortalt at vi spanderer på barnebarna våre. Mm. Vi investerer i barnebarna. Og det er mange som undres på Oven, hvor er det? Men det er bare å sette seg bilen, og så for eksempel kjører du fra Oslo, så drar du til Moss, og så kjører du til Rygge, og der tar du av, svinger inn til Rygge, og så kjører du litt nærmere mot Råde, og der kommer et skilt som det står Oven på, så kjører du rett ut, og så er det like ved et herlig badested i Oslofjorden også. Ja. Det er ikke langt ifra Moss og Rygge og Råde som sådan. Så tror vi det, Frank, at det er mange som skal oppleve Herren på Oven, ja, denne sommeren. Ja. Og bli, vil du bli bedre kjent med leire som skal være der i løpet av sommeren, konferanser, så går du inn på oven.no. Og at det ikke bare er Oven det skal skje denne sommeren, men på mange, mange leiersteder rundt omkring i landet vårt. Ja, jeg tror det er viktig at vi, når vi snakker om leiersteder for barn, nå snakker jeg om Oven og varmt for det, men vi må like gjerne snakke varmt om mange andre leiersteder rundt omkring, fordi dette er en giv for enhver familie. Husk på i dag, Arne, så har du ikke noe om Jesus i barnehaven. Du har ikke noe om Jesus og kristendommen på god gammelt vis i skolen. Så når du kommer ut fra skolen nå i dag, så er de helt blanke for hva det er for noe dette her. Og spør du noen nå i dag om hva er pinse, hva er påske, hva er jul? Fridager, sier de. Det er det de snakker om. Så altså, de har så dårlige relasjoner til det. Og når jeg hørte en prest her for litt siden, som sa at nå skal vi, vil jeg foreslå at vi ikke snakker om pinse og påske, men vi snakker for eksempel om pinse vårdager, om og sånn og sånn. Mm. Altså, for folk vet jo ikke hva det er, sier de.
Nei, men det har jo dem sviktet. Det er dem som skal forkynne, eller vi som er forkynnere. Vi skal forkynne om budskapet, påske, pinse, jul, og fortelle folk hva det er. Så vi har en utfordring i dag som vi aldri har hatt maken til i Norge. Mm. Fordi man vokser opp i et samfunn som blir mer og mer verselig. Så det gjelder å jobbe på alle fronter? Absolutt, alle fronter. Gjennom hele året? Hele året. Er det noen som bør bli bedt mye for, så er det søndagsskolelærere, barnearbeidere, de som driver med småkor, aminiputter og så videre, og de som driver med minileire, altså juniorleire og slike ting, for de har en utfordring og en tjeneste som er formidabel i det norske samfunnet i dag. Ja. Frank, jeg fikk lov å starte min tjeneste som søndagsskolelærer. Oi, sant. Men også som søndagsskolebestyrer, som det i hvert fall het, ja. Vet du, i Pinsemenigheten i Mjøndalen. Og vi hadde flere søndagsskoler som jeg fikk ansvar for. Og jeg har mange ganger tenkt på, Gud, det hadde jo vært like viktig å vært på sin post der gjennom hele livskallet. Jo, men er du ikke det når du også har søndagsskole for voksne? Vi må jo også se det slik i møtene, altså når vi har møter i dag. Så jeg liker meg veldig når barn er på møte. Selv om de løper og kan uro litt, ja. Det synes jeg er helt ok, for de vokser opp i en god atmosfære. Men etter hvert som årene går, og tror du ikke det er sånn, Arne, at vi vokser i tjenesten også. Vi vokser med vår generasjon, og vi har et ansvar for å føre dem hele tiden nærmere inn i Guds ord. Ja, så vi er søndagsskolelærere som voksne også. Ja, vi er det. Vi er det. Nei, jeg er klar over det at Gud har ledet en i det kall man er i. Men det jeg prøvde å si, det er at, det, som du også understreket, hvor viktig det er å være en søndagsskolelærer, barnearbeider i det hele tatt. Ja. Ja, ja. Og det kan være et livskall. Ja, absolutt. Ja. Jeg husker jo det når jeg gikk på søndagsskolen, og en som heter onkel Karsten viste oss flanellograf. Det var jo helt fantastisk. Vet du, vi satt der, vi hadde jo ikke TV, data og sånt den gang, vet du. Men du vet, vi satt jo der med øya på stilker, vet du. Noen fortalte om disse fine historiene fra Gamle Testamentet. Og det ble noe som vokste sterkt inn i oss. Mm. Så vi fikk en bibelkunnskap. Jeg var jo på en junior for en del år siden. Så stilte jeg spørsmål. Hvor i Bibelen står det om Noah? Ja, nei, det står i Nytestamentet, det. Sier en av de gutta som var der. Han vokste opp i et kristent hjem. Og jeg ble helt paff og tenkte, hva er dette for noe? Så sier jeg, men kjære deg, så har ikke det, du og pappa lest litt om Noah og Gamle Testament. Mm. Nei, pappa leser jo aldri Bibelen. Nei. Hvorfor skal jeg gjøre det, sier han? Ja, det er sånn det er. Dessverre. Frank Søgaard, tiden går. Ja. Takk for at du ville komme hit til studio, og velkommen igjen. Takk for det. Gud velsigne dere når dere samles til pinsestevne på Oven Leiersted i Østfold. Det gleder vi oss til. Ikke så langt ut fra rådet. Og Gud velsigne arbeidet i det hele tatt på Oven. Her i studio nå, så er det et privilegium for meg å ønske velkommen nettopp til Unni Thorsen og Kåli Poka. Så flott å ha dere her. Takk, Arne. Tusen takk. Dere kom i går, og Kåli han mistet flyet sitt, men rakk i hvert fall sendingen i går kveld allikevel, Kåli. Ja da. Og som jeg sa innledningen når vi introduserte sendingen i kveld, Kåli, det var så sterkt å sitte hjemme i går kveld og følge med dere. Jeg bare priste herren, jeg måtte rett og slett felle tårer. Og se også starten i kveld, som var som starten i går. Enorm velsignelse for oss også. Det er egentlig veldig vanskelig å uttrykke med ord, den takknemligheten vi kjenner i våre hjerter, selvfølgelig først og fremst til Herren, men til alle seerne som er med og støtter opp om dette arbeidet og bidrar slik at vi kan få det til. Det er en stor mirakel. Det handler om, som helt sikkert de fleste av dere har fått med, det er jo å samle inn 3 millioner nå, disse dagene nå, disse hektiske dagene nå, for at menigheten skal sikre seg denne eiendommen i sentrum av Skåder, som er så viktig og dyrbar for dem. Men Unni og Kåli, dere driver ikke bare et arbeid i sentrum av byen, men dere driver også ut på landsbygda, og vi fikk jo da
før dere kom hit, før pause, dette innslaget med Dalina og mannen hennes som levde som et dyr. Ja, det mange sånne tilfeller og forhold, Arne, rundt omkring. Og som du sa, vi ønsker ikke å være bare innenfor de murer som vi har og som vi leier oss, men det har alltid vært liksom vårt ønske og vårt hjerte om å gå ut til de fattige, til de familiene, og besøke dem og forstå fra nært hold hvordan de har det, og kunne være til velsignelse selvfølgelig ved å hjelpe dem. Vi leverer jo både matpakker og klær og husutstyr og alt mulig til disse familiene. Og mange har jo fått hjelp til restaurering av huset sitt og så videre, og det får de fortsatt. Men samtidig at vi er der og får lov til å oppmuntre dem også gjennom å be for dem, gjennom å vise dem vei, at det er håp for dem som tar imot Jesus. Det er håp hvis vi tror på Gud, hvis vi oppsøker han. Og dette kjenner vi, det er livet, ikke sant? Det er det som gir oss driftskraften til å stå på. Fordi ofte så er det sånn at vi kjenner oss veldig små i forhold til nøden, men samtidig så er det jo sånn at vi ønsker vi vet jo at om vi kan være med og be for disse menneskene, om de kan ta imot Jesus og bli frelst, det er det største for mennesket i livet. Mm. Ja, det er så sterkt å se hva dere gjør. Og dere har jo også en hjemmeside, kan du si litt om den? Ja, vi har en hjemmeside hvis noen ønsker å bli mer kjent med arbeidet vårt. Det er faktisk rett ut nødhjelpalbania.no. Så hvis noen som ønsker å vite mer og lære mer og være med og støtte, kan også besøke den og bli kjent med arbeidet vårt. Ja, for det er store behov det hele året. Jeg mener, det er ofte sånn at vi er så opptatt av det som skjer og engasjert i ting, at vi egentlig klarer ikke å holde styr på det. Fordi det er så mye. Ja. Og du vet, det er jo en glede, men samtidig også en utfordring. Mm. Ja, så ja, det forstår jeg. Men dere blir vel trøtt. I dette trykket som dere står i der? Du vet, det er jo selvfølgelig først og fremst en åndelig kamp i det hele tatt. Og det her med eiendommen som vi snakker om nå, jeg mener, vi har jo holdt på i det stedet der i 18 år og bedt så mye og fastet. Og jeg kan ikke egentlig fortelle hvor mange ganger det har vært tårer og store lidelser bak det. Mm. Hvor vi har ofte tenkt at nå, ikke sånn, nå må vi ut. Mm. Fordi det er sånn forholdet er, og omstendighetene er. Så det at vi kan være med og kjøpe dette stedet nå, og gjøre til at Guds rike og Guds menighet. Jeg skal bare fortelle deg dette, Arne. Det er mer enn 200 menigheter, evangeliske menigheter i Albania, i det landet. Og på grunn av den stillingen som jeg har som vicepresident for den evangeliske alliansen, så har jeg muligheten til å ha et mer innsikt og syn på nærthold av tilstand for menigheten generelt over hele landet. Ja. Og jeg kan si det er bare 10% av alle menigheter i hele landet etter 25 år frihet for evangeliet og misjonsarbeid har og eier sin egen eiendom. Mm. Bare 10%. Bare 10%. Ja. Så dette er jo egentlig et enormt utfordring i det hele tatt for den albanske menigheten generelt. Ja. Men det kan vi som menighet og tjeneste bekrefte oss selv, for det har vi sett, og det ser vi hvor mye det betyr. Mm. Det er så mange ting og prosjekter og planer som henger i lufta som vi ikke får utviklet på grunn av det at vi er avhengig av et leiekontrakt og forhold. Ja.
Unni, du kom til Albania på begynnelsen av 90-tallet. Hva tenkte du skulle møte deg, og hva var det egentlig som lå, som du kjente at du bare måtte ta tak i da? Du vet, jeg visste jo egentlig ikke så mye. Jeg bare kjente at jeg måtte dit ned, og jeg skulle hjelpe mennesker. Mm. Og jeg skulle gi dem Guds ord. Men det første som slo meg, det var i grunnen babyene. For de var surret inn, reiva som vi kalte det i gamle dager. Men det var ikke sånn vanlig reiv som vi hadde. Det var helt opp til hodet, så de lå inn i en sånn pølse. Og det synes jeg var forferdelig, vet du. Mm. Men så er det jo også sånn i Albania at det er de eldre som bestemmer hvordan tingene skal være. Så jeg fant ganske fort ut at jeg måtte gå på husbesøk. Og så måtte jeg lære de å bade og stelle og kle på og fortelle at det var bedre at barna hadde frihet. For de trodde de kom til å fryse, at de fikk skjeve ben, og det var ikke måte på, liksom. Så det var det aller første jeg tok tak i sånn. Ja, men hvordan møtte de det som du ville lære dem da? Ja, det var det som var så spennende, vet du. Fordi det var gjerne svigermor som var sjefen i huset. Mm. Og da var det mye spørsmål og mye om og men. Men når jeg kunne forklare dem da, at babyene utvikler seg mye bedre hvis de får lov til å være frie og ligge og leke litt. Og de fryser ikke fordi jeg har mer godt varmt tøy til de og... Så etter hvert så hjalp det på. For det kunne jo ikke ha med religion å gjøre, for dette var jo en ateistisk stat. Ja, nei da, det var bare at de ikke hadde hatt noe, vet du. Så de har brukt jo tøystykker som de surret disse barna inn i. Og sånn hadde de jo vært i lange tider. Hvilke støtteapparat hadde du fra dag 1 og fremover, Unni? Det var Gud. Det var Gud, det var herlig. Rett og slett. Ja. Det var ingen spesiell... Jeg hadde jo ingen menighet bak meg, for jeg hadde jo flyttet. Så jeg prøvde å finne meg ny menighet når akkurat dette her sto på at jeg skulle reise ut. Så jeg hadde ingen støtte i ryggen på noen som helst måte. Nei. Ikke helse, ikke penger. Det var bare Gud, rett og slett. Og det er han som skal ha all ære for allting. For jeg kan ikke rose meg selv av noe, for jeg var ingenting og hadde ingenting. Nei. Men ja, her ser vi noen bilder da, dere. Ja, dette er jo... altså, menigheten vår driver et nødhjelpsarbeid blant 6 forskjellige sigøyner og romani-leire. Og faktisk bare nå nylig, denne uka, for 2 dager siden, delte vi ut 200 sekker med klær og sko og utstyr til hjemmet. Til 2 eller 3 forskjellige landsbyer. Mm. Og det er jo sånn at disse menneskene lever jo i brakker og elendige forhold. Så det at vi kan være til en velsignelse for dem, og i høst hadde vi muligheten til å hjelpe dem med å dekke med plastikk alle deres brakker før vinteren og regnværet kom, vet du, og det regnet jo inne som ute og blåste, så det er jo selvfølgelig en enorm hjelp for dem om at det ikke regner i hvert fall inne. Man tenker ikke akkurat på det at de har hverken vann eller noe annet i disse teltene eller i disse brakkene, men at ikke de blir våte i hvert fall for vinteren. Ja. At vi har det tørt, ja. det betyr veldig mye. Ja. Så vi forstår det at selv om menigheten har sitt senter og sentrum i Skåder by, sentrum av Skåder by, så er det ikke slik at de ikke jobber utover mot landsbygda. Det har vi fått høre og sett bilder på nå. Men det er det som er så viktig, som vi også har fått del i, at de kan få denne eiendommen, som gjør at de kan legge helt andre planer og arbeide på en helt annen måte enn det de gjør i dag. Her sitter jeg med Unni Thorsen, Kåli Puka, som har en sterk tjeneste i byen Skåder i Albania.
Og Unni, du er veldig opptatt av å nå folk der ute på landsbygda. Ja, jeg syns det er veldig fint å kunne reise hjem til folk. Og sitte og prate med dem, oppmuntre dem og gi dem Guds ord. Samtidig som vi også da gjerne ønsker å ha med oss litt mat. Så når vi har mulighet til det, så gjør vi det. For det er det største behovet de har i dag, egentlig. Mm. Å få mat for dagen. Ja. Det er ikke så enkelt når du ikke har inntekter. I byen Skådersjø ligger jo arbeidsledigheten på en 80% cirka. Ja. Og da er det ikke lett også å skaffe til dagens brød. Nei. Kåli, du var inne på noe her mens det var musikk som var viktig. Ja, du vet, det her er dagsenteret som vi har også på den ene sigøynerleiren. Det er jo et arbeid som vi startet for 3-4 år siden, og vi gir jo en måltid. Du var og besøkte det stedet du, når du var hos oss, Arne. Og det er jo fantastisk at vi kan være med og gi en måltid til disse barna. Ja. Og mange av dem er gatebarn som er ute og tigger. Og så kommer de der og får mat og får Guds ord, undervist i Guds ord. Og de får hjelp til hjemmelekser og så videre. Og muslimske foreldre sendte barna sine. Alle sammen. Der er 99% muslimer. Ja. Og det å høre disse barna lære historiene fra Bibelen og fortelle selv liksom, om Jesus og så videre, det er et under i seg selv. Men dette er et langsiktig arbeid, fordi som sagt, vi tror på at det skal bli en menighet, planting ut av det. At Herren vil reise opp kristne ledere fra disse barna, som en dag vil føre videre Guds arbeid blant dem. Ja. Og det tror jeg er veldig viktig, spesielt med disse kategoriene av mennesker. For det er mennesker som ikke er, som i mange andre steder, de er ikke vel mottatt i samfunnet. Derfor så tror jeg at det er så viktig at de får sin egen menighet, og de får sitt eget sted, hvor de kan prise Herren blant deres egne. Og det samme har vi jo begynt med det andre prosjektet som vi har nå, som vi har kalt den for Joy House. Dette er på en måte en slags barnehjem, men det er ikke akkurat et barnehjem, fordi vi ønsket ikke å ha den typiske, klassiske barnehjemmet. Men dette er en måte å jobbe på, sånn som for eksempel med barna til denne dama som vi så i reportasjen. De blir hentet 3 ganger i uka med bilen til menigheten og blir tatt til menigheten etter skolen. Får hjelp med hjemmelekser. De får spist en måltid der. Og de blir undervist i Bibelen. Og ber sammen med dem, og synger til Herren sammen med dem, og har masse andre aktiviteter sammen med dem. Og vi har nå per i dag, vi begynte med dette i januar, og per i dag så har vi 15 barn som kommer av den tilstand som dem, som kanskje har foreldre, men foreldre som ikke er i stand til å ta seg av disse barna. De lever i elendige forhold. Ja, der kan du se hvordan de er blitt undervist i å be. Og kanskje det er foreldreløse barn. Noen av dem er det. Så vi tenker litt sånn, ja, hva skjer med disse barna hvis ingen kan ta seg av dem? Det er en stor mulighet, vet du, Arne, for at de vil da bare ende opp slik som foreldre, uten å ha noe framtid, noe mulighet for framtiden. Men Unni, foreldrene til disse barna, de fleste av dem har foreldre, muslimske foreldre, forstår jeg. Men hvordan er deres reaksjon? Altså, nå hadde vi et møte med foreldrene rett før jeg reiste hjem. Og det var veldig positive reaksjoner på det. De var veldig takknemlige for at vi tok oss av barna deres. Og at vi kunne gi dem mat.
For de strever jo med å gi dem skikkelig mat. Dem, vet du. Og samtidig så lærer de manerer, og de lærer og renslighet, og de, vi forsøker å gi dem en positiv tanke for allting. Mm. Og så får de jo Guds ord som de kan stå på. Så for meg så ser dette veldig bra ut. Altså, vi har jo så vidt kommet i gang, men de trives, og de står og venter på oss når vi kommer og skal hente dem. Ja, ja. Ja, så flott. Og dere har jo et ønske om å leie mer på dette stedet hvor dere har barnearbeidere blant romani-folket. Ja. Men det står jo på penger det også. Ja, du vet, det er det som er så trist, ja. Nesten at vi må ha penger til allting. Ja. Men sånn er det nå en gang. Mm. Vi kommer ikke stort av gårde hvis ikke vi har noe penger å bruke. For hvis du skal gi barn mat som har en verdi, så koster det jo. Da må du gi litt grønnsaker, litt frukt og en skikkelig middag. Mm. Vi har jo gjort det ganske enkelt inntil nå, fordi vi ikke har hatt de mulighetene økonomisk. Mm. Men vi ønsker jo å utvide alt det vi driver med. Men Kåli, foreldrene setter pris på at dere tar hånd om barna. Men jeg tenker på, når vi var der og så dette arbeidet i fjor høst, i oktober i fjor, så vi også hvilken tomhet disse foreldrene på en måte levde under. Ja. Så det må jo være noe som skjer i dem også. Absolutt. I forhold til å nå dem med evangeliet dem også? Absolutt. Og du vet, Arne, Guds ord sier at Jesus han gikk rundt omkring og gjorde godt og helbredet de syke. Mm. Og Guds ord er tydelig på det at han gikk omkring og gjorde godt og helbredet de syke. Så det er to forskjellige ting. Det vil si at det er Guds vilje at vi skal gjøre godt. Det er Guds vilje at vi skal hjelpe mennesker. Det åpner opp for det gode. Det åpner opp. Du vet, det er jo, hva skal man si, litt bortkastet at du skal komme til en person som trenger brød. Han er fattig, han er sulten, han fryser. Og så begynner du å snakke om en stor Gud som elsker han og ønsker å velsigne han, og en Gud som er full av kjærlighet og nåde. Og så sier han, ja, men hvis Gud er sånn, hvorfor forsørger han ikke for den nøden jeg har, for den daglige brød. Så det at vi kan være Guds hender, det at vi kan være hans føtter, det betyr så mye, og jeg tror det er absolutt Guds vilje. For ofte så tenker vi sånn, ja, Gud er allmektig, ja, og da kan Gud ordne selv opp i de utfordringene som menneskene har. Vi kristne også tenker sånn. Når vi ser et behov, så tenker vi, ja, dette er ikke mitt problem. Ja, hvem har sagt at ikke det er ditt problem egentlig? Det er alle vårt problem. Mm. Det er vi som skal stå for Guds rike. Det er vi som representerer Guds rike. Mm. Og derfor så er det så viktig at vi gjør godt til disse menneskene, slik at den helbredelsesprosessen starter i deres hjerter. Mm. Slik at de kan virkelig begynne å se et lys og et håp i tunnelen. Og oppleve at Herren bryr seg om dem og deres behov i det små også. Amen. Vi skal ha dere med gjennom hele kvelden, Unni og Kåli. Unni skal sitte på telefonen, og du på callcenteret kanskje, at det rockerer litt. Men det kommer et par fra Kongo, som også er gjester i kveld. Mm-hmm. Og fortelle om det arbeid som de driver i Halden. Og her sitter jeg med noen som ikke er fra Østeuropa. De kommer fra en helt annen del av denne verden, nemlig fra Kongo, ja. Zambia. De har bodd og arbeidet av begge steder. Velkommen hit til Studio Direkte. Ja, Theo og Selina i Lunga. Mm, flott å ha dere her. Ja, takk skal du ha. Og hvor lenge er det siden dere kom til Norge? Vi kom i Norge, det var 2006, når vi kom i Norge. 2006, og ja. Da kom dere til? Ja, vi kom sammen. Ja, dere kom sammen, men hvor henne i Norge var dere kom til? I Namsos. Namsos, ja. Ja. Mm. Og da kom dere med ett barn?
Ja, vi hadde to barn, for hun hadde gravid den tiden, og vi hadde et barn. Og så når vi kom i Norge etter en måned bare, så vi fikk andre barn til. Mm. Ja, hvor langt var du i din graviditet da, Selina? For det kom, jeg var nærme til å føde. Til termin. Ja. Ja. Ja, så det var en tøff reise da, å komme. Ja, det var skikkelig tøff. Ja. Mm. Ja. Hvordan var det å komme til Namsos og Norge da? Ja, det gikk bra i vei. Men når vi var i Namsos, så det var litt forandre å oppleve. Ja. Mm. Men Theo, hvor lenge var dere i Namsos? Ja, vi har vært i Namsos til 2011, for når vi flyttet fra Namsos til Alden, de flyttet først. Og så har jeg vært et år til for å ferdig med utdannelse. Mm. Og så 2012, da kom jeg også. Ja. Mm. Men det var fram til 2011-12 dere var i Namsos. I Namsos, mm. For å ta, tiden i Namsos, var, mm. Var det menighet der som dere kom i kontakt med? Det var ikke menighet som vi har vært medlem, eller menighet som vi har vært i kontakt med. Ja. Nei. Vi hadde bare sånn barnmåte som afrikanere, mm. litt grann barnmåte, ja. Mellom oss og med nordmann, litt grann. Ja. Men ikke menighet. Nei. Mm. Men, Theo, hva var årsaken til at dere kom som FN-flyktninger til Norge? Ja, årsaken var at det var ustabilitet i Kongo den tiden. Det var mye taff, veldig mye taff som har skjedd i mm. vårt hjemland. Det er den som gjør det, så at vi skal komme i Norge. Ja. Men dere har også vært mange år i Zambia. Ja, riktig. Og arbeidet der. Ja, i Zambia er også naboland med Kongo, som er veldig lettere til å flytte fra når mm. det blir ustabil i mm. vårt land. Så vi har vært inn og ut mange ganger i Zambia. Mm. Hvordan bodde dere i Zambia da, Selina? Hvordan bodde dere? I Zambia vi bodde jo, det var bra, for den tiden vi var ikke sammen først. Nei. Ja. Ja. Så vi treffet etterpå, så vi ble gifte sammen. Det var litt enklere når man ikke hadde barna enda. Ja, det var enklere også. Jeg hadde min familie og mor og søsterne. Ja. Ja. Mm. Hvordan har du kjent kallet over livet ditt, Theo? Ja, kall i mitt liv er også en sterk opplevelse fra meg selv. For jeg tror at for å tjene Herre, man må ha kall i livet. Ja. Så jeg gir mitt liv til Jesus etter tøff situasjon som jeg har gått gjennom i mitt liv. Mm. Ja, det er den som gjøres at jeg skal gi mitt liv til Jesus. Ja. Mm. Så jeg gitt mitt liv til Jesus i 1991. 1991? Ja. Da kom du til tro. Hvor gammel var du da? Ja. Den tiden jeg var 7 år. 7 år gammel. Mm. Og når ble du en kristen da, Selina? Ja, jeg var født i kristen familie. Ja. Ja, så jeg tror på Gud siden jeg var barn. Mm. Men jeg ble nærme med Gud. Det var når jeg treffet ham. Dere har jo etter hvert fått mange barn, 6 barn. Yeah. Og nå tror jeg de legger ut et bilde av hele familien. Mm. Så kan du jo kommentere det bildet da. Ja, da bildet det var 5 barn der, og den tiden. Ja. Så vi fikk 1 barn til for å bli 6 barn. Mm. Ja. Mm. Så flott familie da. Mm. Takk skal du ha. Ja. Mm. Men, Selina og Theo, nå arbeider dere, tjenestegjør dere i Halden. Mm. Fortell litt om det. Ja, du vet, jeg kan fortelle, for vi kom i Norge 10 år siden, for vi kom i Norge, jeg hadde visjon. Den tiden jeg hadde visjon, jeg så meg selv i
I den visjonen jeg så meg selv stå på busstasjonen og vente på buss. Ja. Ja, når buss kommer, da jeg går inn i buss, det var bare hvite folk som har vært inn i den buss. Ja. Det var bare jeg som har vært afrikanere. Så når vi gikk med den buss og vi landet, så jeg kom ut fra buss og begynte å forsyne evangeliet til hvite mennesker. Mm. Og så når den visjonen går bort, da jeg kjenner at det var Gud som viser meg den. Så jeg er med en bok som jeg pleier å skrive, visjon og profetikk ting, hvis jeg får den fra Herre. Og så skriver jeg om det og ber om det. Sånn jeg er vant. Og så når jeg skriver det og begynner å be om dette, og så Gud sender en profet til meg og forteller meg at hva gjør du her? Din jobb er ferdig her. Gud er åpen andre døra for deg, skal sende deg til land som er ikke din farge, som du skal gå og forsyne evangeliet. Så det ble bekreftet? Ja. Ja. Når profet snakker med meg sånn, Gud har lært å snakke med meg selv. Sånn Gud virker. Hvis Gud viser deg ting, vil gjøre noen med deg, så skal vise deg for ham skal sende profet. Sånn Gud virker. Så når den profet snakker med meg, Gud har fortelt meg fra før. Og så jeg begynte å be om den. Så jeg vet i ånd at Gud skal sende meg en plass som er ikke min land for å forsyne evangeliet, men kjenner ikke hvor. Nei. Ja, på den tiden. Men dere er der nå. Det er i Halden. Nå vi er i Halden. Og der har dere bodd siden 2012 omtrent? Ja, tilsammen. Ja, tilsammen, ja. Fra 2012? Ja. Ja. Det var omtrent da jeg reiste fra Østfold og Fredrikstad som pastor i Philadelphia der. Okay. Så kom dere til Halden. Mm. Og det arbeidet, fortell litt om menigheten. Ja, så bra. Mm. Så når vi kom i 2006, som jeg sa, vi har ikke begynt med en gang menigheten. Så det var mye som skjedde med meg og med oss. Du vet, når du vil gjerne tjene Herre, du må tjene Herre på rekte tid, på rekte plass. Så når jeg kommer i Norge, så det var spesial mål å vil gjerne vite at det er den plass Gud du har sendt med, eller det er fel sted. Så det var tung i ånd opplevelse, ny opplevelse, ny område, ny land med ny folk rundt deg. Det var ikke lett å begynne menigheten i Norge. Nei. Ja. Vi skal høre mer om arbeidet i Halden og menigheten. Men her sitter jeg med Theo og Selina, som har 6 barn sammen, en herlig familie. Veldig kort om menigheten i Halden. Amen. Menigheten i Halden ligger i Nils Ankers gata 2. Der er en ny plass vi har fått et år siden, når vi begynte den menigheten. Vi forsyner evangeliet i Jesu navn til å frelse liv. Ja. Når er dere har gudstjeneste? Vi er med gudstjeneste 3 ganger i uka. Hvilke dager? Tisdag vi er med barnmøte som begynner klokka 6 til klokka 8, 10 timer, 2 timer. Og så på lørdag vi er med befrielse og helbredelse møte som begynner fra klokka 10 på dagen til klokka 12. Og her ser vi? Der det er menigheten vår. Ja. Ja. Det var lørdag også, søndag. Så søndag vi er med møte klokka 4 på kveld. Ja. Så vi får mottake, vi mottake folk fra forskjellige områder rundt Norge, som er veldig interessant med vår visjon, som vil bli sammen med oss og stå sammen med oss. Ja, ja. Så fint. Nå skal du få lov å dele med seerne fra hjertet ditt. Amen. Kan du se inn i det kamera som lyser der? Takk, Jesus. Du vet, som jeg har sagt, at jeg treffer Jesus når jeg hadde i tøff tid, når jeg har vært syk, det var den tiden som jeg,
gi mitt liv till Jesus. Det var den tiden som Jesus uppenbarade i mitt liv. Du vet, visst du här på mig nu, där du här. Du kan bara i vanskelig situation också som jag har varit. Jag vill fortälla dig att i den vanskelig situation du har, Gud vill uppenbara hans kraft i den situationen. Den situationen är där inte för att dräpa dig, men Gud vill uppenbara sin kraft i den situationen. Du som hör mig, du kan bara sika, du kan bara kanske i vanskelig situation, eller du kan ha med mer smärta och förvirring i livet ditt, och spiltar sig i livet ditt, och mer ting som sker med livet ditt. Du känner inte vad du ska göra. Jag fortäller dig, Jesus är vägen och sanningen och livet. Det är han som du tränger nå i ditt liv. Han vill gärna uppenbara hans kraft i ditt liv, i den situation du är inne nu. Tack Jesus. Därför jag ska be med dig där du har. Att Gud ska uppenbara hans kraft i ditt liv i Jesu namn. Han ska uppenbara hans vilja i ditt liv i Jesu namn. Där du har. Vi ber samman. Halleluja. Vi tror i ham. Allt amulig. Halleluja. I Jesu Kristus namn. Vi ber för det. Vi ber att Gud ska uppenbara kraft i den situation du är inne nu. I Jesu så Kristus namn. Visst du har förnackt med människor, eller du är sjuk och du är genom smärta som ingen kan hjälpa dig. Jesus var där för dig. I Jesu namn. I Jesu namn. Bli fri nu i Jesu namn. Bli fri nu i Jesu namn. Bli erbredet nu i Jesu namn. Han har kallat dig till att ge dig frihet. Han har kallat dig till att frälsa livet ditt. I Jesu Kristus namn. Tack Jesus. Du har betalt med din blod för att sätta oss fri, för att elbreda oss i Jesu namn. Vi proklamerar frälse till hela som ser på oss nu i hela Norge, i hela världen i Jesu namn. Vi proklamerar frälse i Jesu namn, elbredelse i Jesu namn, befrielse i Jesu namn. Och så vi ber för dig som gråter nu, de som har gått genom smärta, tröst dem med din helig hand i Jesu Kristus namn. Tack Jesus, vi prisar dig och vi tackar dig. Vi vet allt är möjligt med dig. Du har gjort det, Fader. Med ditt blod du har betalt, Fader. I Jesu Kristus namn. Ta emot frälse. Ta emot elbredelse. Ta emot befrielse. I Jesu namn. Tack Jesus. Amen. Amen. Thank you Jesus. Ja, men det var härligt att jag startade och vara med på, vet du. Och Gud välsigne dig som kände det att detta var en hilsen till mig. Så tar du det in i ditt hjärta i tro, så tror vi att Herren ska göra ett under i livet ditt, familjen din, det som du är i och står i. Theo och Selina i Lunga, de tjänar Herren i Halden idag, och vi fick se lokalet där i Halden by. Du som bor där, säkert välkommen. Du hilsar på dem. Och så tror jag att de har fått någon förbättre nu, Theo och Selina, för det tränger förbättre. Och de kom till Namsos först som FN-flyktingar, men 2011-12 så gick vägen till Halden. Så tror vi att Guds rike ska gå fram i Halden genom den tjänsten där det står i. Välkommen hit tillbaka till studiet direkt vid en annan anledning. Mm. Tack för att ni ville komma. Tack ska du ha. Ända en gång, Gud välsigne dig i kall och tjänste. Amen. Och här sitter jag igen med Unni och Colli i studio 1. Och det är så flott att se alla de som är med. Och sånt som jag kan registrera det nu, så har vi passerat halvvägs akkurat nu i den timmen som har gått. Halvvägs till 3 miljoner kronor. Målet är 3 miljoner kronor innan onsdag kväll den 16 maj. Vi tror att många fler av er vill vara med. Många bäckar små gör en stor å. Och akkurat nu så är det flomfare här i Hallingdals, hela Drammens älvvassfare och ända mer i Gudbrandsdalen.
Og vi ser hvordan små bekker, Unni og Kåli, gjør da Lågen og Drammenselva til et veldig skummelt område. Men dette er ikke skummelt. Dette er herlig å få lov å være med og sørge for denne eiendommen i Skåder. Det kan du være med på. Du kan være bønnesvaret. Ja, men jeg har bare 500 kroner, jeg har bare en tusenlapp. Du, tenk om alle tenkte sånn. Da var det mange telefoner som ikke kom inn. Så Gud vil signe deg til å ringe inn på 32 21 13 13. 32 21 13 13. Og det som er også veldig effektivt, det er å bruke SMS-tjenesten med kodeord Albania til 2210. Og du skriver navn og adresse og det beløp som du ønsker. Ja, det er mye vi kunne samtale om. Ja. Vi skal snart se et innslag om ung jente. Nei, dette er en gammel dame, unnskyld, enke. Gammel dame, ja, jeg har ikke sett det. Mm. Og, som skal bli døpt. Ja, hun, det er jo enormt egentlig, fordi hun var en sterk muslimsk kvinne, og hun lever jo et veldig sterkt muslimt nærvær og område i det hele tatt. Mm. Men vi har hjulpet henne og sønnen henne, så det, mange av seerne har kanskje sett hennes historie om, om hennes sønn før her. Og det er jo faktisk en tragedie, men det er jo så enormt å høre og se at hun nå ønsker å bli døpt. Ja, for det er jo sterkt når et eldre menneske kommer til Gud med den bakgrunnen i. Ja, jeg husker så godt den dagen da hun sa Jesus for første gang. Både Kåle og jeg fikk tårer i øynene, vet du. For vi hadde jo bedt sammen med henne og pratet med henne i mange år. Og plutselig en dag så forsto hun at det var Jesus som var Gud. Ja. Og da begynte ting å forandre seg på veldig mange områder. Og i dag så er hun så glad for at hun har funnet Jesus, så nå ville hun døpe seg. Nå skal vi se innslaget. Zotit bekofshum. Inshallah bekon Zoti e Krishti e me gjithë shoktu. Må Gud og Jesus velsigne deg og alle dine venner som har kommet her, sier han. Ja, Fatima hadde altså tatt navnet Gud og Jesus i sin munn den gang for knappe to år siden. Det var et positivt tegn, for denne kvinnen hadde vært muslim hele sitt liv. Det var sterkt å høre for pastor Kåli Puka. Vi er tilbake hos Fatima. Det har gått knappe to år. Bardi, sønnen som reiste til Syria for å gå på skole og kom hjem igjen helt apatisk, kommer ikke ut fra rommet denne gang. Han er fortsatt ustabil og sover under hele vårt besøk. Men nå snakker ikke Fatima bare om Jesus. Nå vil hun også bli døpt. For seks måneder siden ba Unni Thorsen frelsesbønn med denne lille kvinnen på 72 år. Og da skjønner hun at dåp er neste handling. Hun har besøkt menigheten inne i byen et par ganger og vil altså ta nye steg med Kristus. I 15 år har menigheten Håp for Skåder hjulpet Fatima og sønnen Bardi. Det så ikke ut her i starten. Åpen ild og mye røyk i stua. Brente bjelker i taket som et resultat av fyringen. Nå er det blitt tak og ny ånd. Det har kostet over 30 000 kroner. Fatima har dyrene tett til husværet. Det gir ytterligere varme nå når vinteren snart kommer. Fatima har 25 geiter og to kuer. Den ene plassert her av broren. Den eneste bekymringen Fatima har akkurat nå er hva som vil skje med den forskrudde sønnen om hun skulle dø. For hva skjedde egentlig med Bardi under skolegangen han skulle ta i Syria?
Det svaret fikk vi ikke for 2 år siden, og man er ikke kommet noe nærmere i dag, selv om han er blitt roligere til sinns. Julio fra menigheten Håp for Skåder har hatt et spesielt hjerte for Fatima og Bardi, og det har vært til stor nytte. Fatima takker for nok et besøk hun føler er sendt fra himmelen, og sier på gjensyn. Et sterkt vitnesbyrd fikk vi del i her, og Unni, dette er et møysommelig arbeid. Hun hadde hørt evangeliet, fått ordet, men det gikk. Ja, hvor lenge gikk det? Det gikk vel nesten 15 år, tror jeg. Ja. Ja. Så det var jo liksom ikke... Det var ikke det ordet jeg ventet skulle komme ut fra hennes munn. Nei. Men plutselig så takket hun Jesus. Og både Kåle og jeg da, vi smelta jo helt. Det var et stort øyeblikk for oss. Du vet, Arne, disse er områder hvor man må gå frem veldig forsiktig. Spesielt når det gjelder med evangeliet og tro. Disse er utrolig sterke muslimske områder, hvor du har nesten mer moskéer enn hus. Og mye elendighet, mye fattigdom. Og vi har alltid jobbet på den måten her, at vi har vært der, vi har gått inn der, og vært veldig forsiktige. Vi sier tydelig fra hvem vi er, og hva vi står for, men aldri bruker det som et, hva skal man si, et redskap, et middel for å, eller betingelse, ville jeg, det var det ordet jeg ville finne frem til, for at de skal få hjelp. De får hjelp av oss uten betingelser. Vi bare øser Guds kjærlighet og omsorg over deres liv. Og jeg tror det er det som har skapt troverdighet, sakte men sikkert, i Fatimas hjerte og mange andres. For det er mange vitnesbyrd rundt omkring. I går så vi et innslag om naboene som blir nysgjerrige og ønsker da etter hvert å få oss inn dem også. Men de fleste av disse her, du vet, det er så stort. Det betyr så mye for Fatima å egentlig si dette. For hun får jo en enorm forfølgelse egentlig på grunn av dette. Ja, det var det akkurat det jeg sitter og tenker på. Hvordan er reaksjonene i hennes nære nabolag? Jeg mener både henne og mange av de som vi hjelper der, har fått store etterfølgelser fra både imam og andre sterke muslimske grupper. Mange av dem har opplevd at de har knust alle vinduene og glassene deres. Mange har blitt truet med livet. Og mange måtte bare si til oss at vi må stenge døra for dere. Vi kan ikke ta dere imot lenger, for ellers så kommer vi i store trøbbel. Men... du vet, dette er så stort, for vi ser at litt etter litt så virker Gud gjennom oss ved at vi er lydige, og ved at vi er trofaste, og ved at vi fortsetter å være der. Jeg mener, jeg har jo opplevd, det har vært også vist her et innslag, at jeg har blitt angrepet og truet med livet, og det var på sekunder før egentlig det skjedde. Mm. Men Gud har vært med oss, og han er med oss, og vi skal ikke gi oss på det. Vi står på. Amen. Ja, her er jeg med Tilda Myhre på partnertreff i Froland. Og jeg har lyst til å spørre deg, hva tanker har du om betydningen av kristen TV i denne tida? Jeg tenker at det er kjempeviktig, og det er derfor jeg er her i dag. Vi støtter begge de kristne TV-kanalene, og kjenner at vi må bare stå på og gi evangeliet. Jeg merker det, og viktig det, på skolen og Jesu uvitende. Så vi må tilføre Guds ord på alle de måter vi kan.
være oppfinnsomme og gi evangeliet videre. Det var en av de mange tusen partnere her i Visjon Norge. Og når vi fikk partnerintervjuet her, så tenkte jeg, dere partnere, dere er med å sørge for så mye. Dere sørger for sendinger 24 timer i døgnet, ut i Norge, ut i Skandinavia, med de gode nyheter. Men dere er også med å sørge for Moldova, og nå, akkurat nå, Albania, Østeuropa i det hele tatt. Dere er med på et stort arbeid. Dere er med på et Guds verk. Og det er det som også reiser seg i Albania nå. Det er Herren som vil at evangeliet, at Jesus skal bli synlig, enda mer synlig i byens gåder, og i det hele tatt i Albania. Og jeg har jo vært der, og moskeene, de er ikke beskjedne i sin dominans i byens gåder. Men nå er dere med på å sørge for at evangeliet skal få et enda sterkere fotfeste nettopp i denne byen. Og virkelig ta opp kampen med, om jeg skal si, bruke billedspråket, moskeene i landet. Så Gud velsigne dere som står med. Vi har passert halvveis i denne innsamlingsaksjonen. Og vi har også passert halvveis når det gjelder 3 millioner kroner. Så takk til dere som står med. Om du er en partner eller om du bare er en seer, som allikevel akkurat nå vil være med og hjelpe Albania, så er det så bra. Gud velsigne dere alle sammen. Og jeg begynte denne kvelden med å sitere fra ordspråksboken. Medynk med den fattige ærer skaperen. Tenk på det. Og det var Salomo som sa. Og David, han sier en av sine salmer, han står ved den fattiges høyre hånd. Han står ved den fattiges høyre hånd. Og dette landet er ikke bare fattig når det gjelder mat og materielle ting, men de er åndsfattige. De trenger Gud. De trenger Jesus. Og Salomo sier også, og Herren forbarmer seg over den fattige. Den som forbarmer seg over den fattige, det er det jeg skulle si, sitere. Låner til Herren. Det må være gode rente på de pengene der, tror jeg. Ja. Og enda et sitat fra Salomo. Den som gir til den fattige skal ikke lide noen mangler. Jeg tror det har også mye å si med at man identifiserer seg med Guds hjerte, Arne. Mm. At du vet, selve David er jo den som vi leser om at han var en mann etter Guds hjerte. Mm. Og det er jo ofte sånn at vi tenker, ja, hva betyr det? Var han såpass rettferdig slik som Gud? Nei, har ingenting med det å gjøre. Men han var ifølge Guds hjerte. Det vil si, det som lå Gud på hjertet, det lå David på hjertet. Mm. Fordi han ønsket å gjøre det som Gud ønsker å gjøre. Mm. Og det er det som driver oss. Det er det som vi ønsker skal være driftskraften vår i den tjenesten som vi står i hver dag. Og det er derfor vi er der, og det er derfor vi ber om at dette her miraklet skal gå gjennom. Mm. Og virkelig oppleve det gjennombruddet. For at vi kjenner at dette er Guds hjerte for Albania, for det folket. Mm. Og jeg har jo sagt dette før, og føler at det er kanskje litt sånn, ikke helt riktig å si det igjen, men det er jo sannheten. Jeg må jo bare si det, at hadde ikke det vært fordi jeg virkelig kjenner Guds kall over livet mitt, og at Herren har kalt meg, slik som han kalte Unni til å reise fra Norge og komme til Albania,
så har Gud kalt meg til å være I det landet. Mm. Ellers så hadde jeg så mange andre... Jeg mener, hvis jeg skal snakke om hva som vårt største utfordring, Arne, I dag, det at vi har tusenvis av ungdommer som forlater landet, fordi det en enorm arbeidsledighet. Mm. De fleste ungdommene I Albania ser ingen håp for framtiden I det landet. Og de rømmer og reiser til Frankrike og reiser. Jeg skal si deg, du aner ikke hvor mange ganger Norge blir nevnt nå rundt omkring blant mennesker I Albania, hvor de snakker om at ja, kanskje de trenger folk I Norge, spesielt opp I Nord-Norge, hvor ingen vil gå. Vi kan jo gå dit uansett, det mye bedre enn å være her. Mm. Og det jo også en stor utfordring for oss som menighet. Mm. Unni, du reiste til Albania som misjonær. Og så sitter det mange, jeg tenker på det nå, jeg har en hilsen til deg som ser på nå, som ikke har sett den muligheten å reise ut som misjonær, og ikke heller opplevd kallet til det. Men Unni, de kan allikevel være misjonærer. De ja. Være med å sørge for dere som ute på feltet, du som I misjonstjeneste, og Kåli som står I arbeid der nede, som egentlig ikke har noe fast lønn engang. Nei, du vet at vi hadde ikke kommet langt uten at noen hadde vært med og støttet opp om oss. Mm. Så det jo en del av misjonsarbeidet, de som gir inn til arbeidet vårt. Mm. For Gud, han sender ikke alle ut for oss å gjøre oppgaven. Han har bruk for oss alle sammen, akkurat der hvor han har planlagt at vi skal være. Ja. Så derfor så det så viktig å følge det som du kjenner I hjertet ditt. For hvis Gud sier at du skal gå ut, så skal du gjøre det. Hvis Gud sier at du skal være med og støtte den saken, så det det du skal gjøre. Og det var så mange som har spurt meg om det, at jeg synes det så mye behov, og det så mye nød, og jeg klarer ikke å være med på alt sammen. Men det ikke det som meningen. Vi skal være der hvor vi kjenner I hjertet vårt, at Gud sier, der skal du gå inn. Ja. Og så vil jeg si det før vi setter over til kålsenteret og Svein Lindseth, og vi avslutter her I studio 1, fordi at Unni og Kåli de vil være med på kålsenteret den siste halvtimen nå. Men jeg vil si til deg, som kjenner på at ja, jeg skulle vel egentlig ha gjort mer ut av livet mitt. For det første, det noe vi alle opplever og kjenner på. Og en annen ting, det helt alminnelig, det helt normalt at vi som kristne, gjenfødte kristne, har en virketrang I livet vårt etter å tjene Jesus. Det ikke det samme som å reise ut som misjonær eller bli pastor. Men noen av oss har opplevd at Gud har lagt det på oss. Det nåde over nåde. Men du, enhver bli I sin egen stand. Enhver bli I det som Gud har lagt til rette. Vet du hva? Min svigermor, som nå hjemme hos Herren, hun var et flott menneske, Olga Nilsen. Hun hadde et søskenbarn som jobbet I India I 55 år som misjonær, Agnes Nilsen Håvard. Hun reiste ut som den første ordinerte prest som misjonær for Metodistkirken. Vet du hva hun sa til min svigermor, Olga, som hun het? Olga, du har vært misjonær hjemme, Jeg har vært misjonær ute. Gud velsigne deg.